O da kan jeg kan hjelpe deg med. Ja, du, kan ikke du være snill og hjelpe meg med noen gaver til jentungen har bursdag i kveld, og jeg er sent ute? Jo visst, da har du kommet til det rette stedet. Gavehuset på Råholt. Ja, vi har alt vi. Barnevogner, babyutstyr, leketøy for alle aldre, til og med til deg. Fiskeutstyr, reiseeffekter, skolesekker, ja, stort sett alt mellom himmel og jord. Ja, til og med deler av kostymene som Wergelands sønner bruker på seg krosjama, det har vi. Ja, det har jeg sett. Ja visst, har du flere ideer, så kom med dem. Vi skaffer det meste. Gavehuset, Furulundjordet på Råholt, 06 95 16 74.